Da har jeg fått med meg weekend-gjesten Arve Tellefsen. Velkommen. Tusen takk. Nå er det jo bare noen timer til konserten går av stabelen her i Frogner kirke. Er julestemningen på plass? Ja, så snart vi har begynt prøvene sammen på julesanger og ting som har med jula å gjøre og sånn, så er julestemningen på plass i aller høyeste grad, ja. Så nå gleder vi oss bare til konserten. Herlig. En annen stemning som kanskje er på plass, det er jo bursdagsstemning. Nå er det ikke så lenge igjen til bursdagen din. En uke og en dag. Ja, måtte du rippe opp i det også, ja. Ja, det er riktig det. 77 år kom jeg frem til, er det riktig? Ja, det visste jeg også. Hva synes du om det tallet? Nei, jeg liker ikke det helt tatt. Men jeg må jo forholde meg til det likevel. Det er jo en realitet da. Alle sammen blir eldre. Men det kommer litt brått, ja. Hvor gammel føler du deg? Jeg føler meg vel som 77 år i gang, tror jeg. Du gjør det? Ja, jeg vet ikke hvordan det føles. De forskjellige aldrene, det går litt opp og ned. Det varierer litt med formen og sånt, selvfølgelig. Også særlig. Ja, og så er det jo, håper jeg, for alle andre, så er det jo gått opp i pensjonistalder. Det blir aldri noe pensjonisttilværelse på deg. Jo, det er jo pensjonist. Jeg spiller jo for moroskyld, og det har jeg gjort hele livet. Det har vært lystbetont, alt sammen, og det er det fortsatt. Da. Så lenge noen spør meg om å spille og engasjere meg, og sånt, så sier jeg, men jeg må jo passe på altså, at jeg begynner å spille veldig dårlig. Ikke sant. Litt men du, dårlig. En pensjonisttilværelse som kunne ha blitt litt kortere, det var jo, jeg har hørt at du vurderte fotballkarriere med Rosenborg en gang i tiden. Ja, jeg har holdt på med dem. Jeg har jo vært medlem i Rosenborg, for jeg vokste opp på Rosenborg. Vært medlem siden 11-12 års alderen. Så jeg var jo med i smågutte-gutte junior, som det heter en gang da. Har du da klart å komme deg over at det bare ble to sølv på Rosenborg i denne sesongen? Ja, nei, det fortjente ikke noe bedre. Jeg synes ikke Rosenborg har vært så veldig god i år, så det var helt greit. Strømsgodset var bedre i serien, og Molde var bedre akkurat i cupfinalen. Nei, det må vi bare leve med, ja. Det har sikkert vært litt greit for fotballen, men kanskje ikke for folk flest. Det har ikke snødd så mye i år. Og noe som har blitt veldig populært nå i det siste med en bok, det er snømåking. Hvor god er du på snømåking? Elendig, altså. Nei, for det holder jeg meg langt unna, ja. For at både for fingre og armer og rygg og alt sånt, så synes jeg snømåking er farlig, og så er det forferdelig kjedelig, da. Det kommer jo ny snø hele tiden. Ja, selvfølgelig. Nei, det holder jeg meg langt unna. Ja, men en annen som er veldig glad i snømåking, det er statsmeteorolog Jon Smits. Vi skal høre hva han synes om snømåking.